Takk for det. Jeg har lyst til å starte dagen litt med det som ble sagt fra Gunnar Bovim i går med hensyn til å være en rævedilto og det å være i trommekorpset. Og jeg representerer en industri som du kan kalle prosessindustri eller energiforedlende industri, som har vært i korpset hele tiden, men vi har kanskje vært litt stille da. Og når Vidar Helgesen fortalte om Odda i går, så hørtes det ut som vi hadde falt ut av rævedilterne også. Men det er en... I dag så er jo industrien eid veldig mye av utenlandske eiere. De satser veldig mye på disse Center of Excellence som er igjen i Norge, fordi at det er de bedriftene som har klart den harde konkurransen i det tradisjonelle løpet som har vært. Og... Det er også det vi jobber videre med for å være konkurransedyktige, basert på bærekraftige prinsipper. Og det er en veldig viktig bekreftelse som vi også får av våre eiere, det er jo det at man skal være med og konkurrere i en fremtid hvor bærekraftige prinsipper er de gjeldende. Så det er langt å se fremover. Men våre internasjonale eiere, de stoler på oss, fortsatt inntil videre, og vi utvikler oss videre. Det er en del nøkkeltall som er vist her, jeg skal ikke gå igjennom de, men det er altså da 10 bedrifter, vi ligger lokalisert på Sørlandet alle sammen. Vi har fått til gjennom denne klyngen et veldig godt samarbeid på tvers av bedriftene. Vi er så heldige å ikke være direkte konkurrenter på noe, så vi har en veldig åpen kultur i forhold til å dele informasjon og gjøre hverandre bedre. Og jeg tror det som er en nøkkel i den, skal vi gjøre dette grønne løpet som nå kommer, så er det, må man også jobbe på tvers av verdikjeder, på tvers av bedrifter. Sånn at jeg bruker ofte et eksempel, jeg representerer da det som ble sagt i dag, vi er 230 ansatte. Gjennom eidenettverket så har man en ressursbase på 3000 mennesker, og vi er ganske nærme hverandre, og vi har en norsk samarbeids- eller nordisk samarbeidsmodell som evner at vi kan jobbe sammen. Og det tror jeg er en veldig viktig verdi i forhold til det som skal gjøres, og kan være konkurransefortrinn for oss videre fremover. Så vi har mye felles utfordringer som en ser det tradisjonelle. Vi lever av de produktene vi selvfølgelig selger ut. Det er jo primært, eller alt er mer eller mindre eksport. Man utvinner, og man må transportere råmaterialer. Man har utslipp til jord, luft og vann. Og man bruker energi, og veldig mye av det er jo basert på norsk fornybar kortreist kraft. Vi samarbeider da på en del områder som er midt i det vi er samlet for å gjøre her. Og det er spesielt i forhold til da vi har 3 prosjekter som vi har holdt på med ganske lenge, og som nå også har fått relativt bra stønad i forhold til det virkemiddelapparatet. Vi jobber på da eide miljøanalyse, som går mye på utslippsproblematikk og karakterisering av den. Eide biokarbon, som er det å bruke fornybare karbonkilder. Det er klart at i dag så brukes jo tradisjonelt mye fossilt karbon som råvarer i våre prosesser, og en biologisk ressurs må utnyttes i den forstand. Og så er det det jeg skal snakke litt videre om etterpå, som heter Eide Zero Waste, som da er vårt sirkulær økonomiprosjekt. For å ta litt før det, så har vi helt klart en sånn framtidig framoverlent, litt av det vi hørte i går med 3. revolusjon, altså digitalisering, den delen. Så vi har i vår siste, såkalt, vi har det vi kaller kodeknekkesamling, og det går på da å knekke koden for å produsere framtidens produkter mest mulig ressurseffektivt. Og i den siste samlingen vi hadde der, så er det fokus på ting som ble snakket om i går. Det går på digitalisering, det går på intensifisering av de prosessene man har, og det går på å generere framtidens produkter. Og som vi hørte innledningsvis i dag også, så går det på å gjøre livssyklusanalyser. Fordi vi tenker at i fremtiden så vil det inngå som en del av det kundene vil etterspørre. Og vi har et godt utgangspunkt i Norge. Skal jeg snakke litt spesifikt om dette Zero Waste-prosjektet?
Det går på at vi ser på altså bærekraftige uten kostnadseffektive løsninger for å oppgradere avfallstrømmen som kommer fra disse bedriftene. Det er klart at prosessindustribedrifter i dag, de har sitt produkt, men så kan man også ofte ha biprodukter og som også nevnt deponeringsproblemer, eller ikke problemer, men altså du må betale for å deponere et avfall, og vi vet over tid så vil du ikke ha lov til å deponere. Og ut fra det så kan man kartlegge disse sidestrømmene, biproduktene, se om de kan øke utbytte og ressursutnyttelsen, vi har returnere selvfølgelig brukbare fraksjoner inn i eidbedriften igjen, og også se på om det er muligheter, og det er ofte sånne lavthengende frukter, er det et avfall i en bedrift, kan det faktisk brukes som en ressurs inn i en annen bedrift da. Så det er flere, altså framgangsmåten for dette, det vi har gjort, det er jo 10 bedrifter i dag, og vi får stadig flere medlemmer av såkalt kompetansebedrifter, som kan være mindre bedrifter, men som har sine nisjer på kunnskap, i forhold til det som vi skal snakke om nå. Så vi har gjort en kartlegging av hva er alle sidestrømmen i disse bedriftene. Vi snakker om alt fra silikomanganproduksjon til aluminium, til silisiumkarbid, til glassfiber. Og se på hva er disse sidestrømmene som i dag har en lav verdi i utgangspunktet, eller i verste fall du må betale for å bli kvitt i. Og så ser man jo screening på det, og så må man se på hva er det som egentlig lar seg fysisk kombinere her, eller kjemisk. Og ut fra det så gjør man selvfølgelig benkeskalaforsøk og ser på tester av det, og for å eventuelt screene hva er det man kan gå videre i forhold til pilotisering. Og det er klart at dette her kunne jo gjøres mye bredere enn de 10 bedriftene vi har, fordi at Norge har mye mangfold i den forstand. Så bare for å bruke litt et eksempel, da, vi jobber jo med flere, det er da å se på karbonholdig rest fra aluminiumsindustrien, som en da kan bruke som en reduksjonsmiddel for å produsere da jern- og manganlegeringer, basert på avfallsprodukter fra mangan, eller silikomanganproduksjon og nikkelraffinering. Og da se på å bruke disse mindre bedriftene som er eksperter på spesielt på type agglomerering, separering, pelletisering, den type ting, som da kan brukes og videre i form av smeltetester også. Så vi har bare gjennomført så langt mye av screeningen, mye av labarbeidet. Og her ser en jo noen bilder fra det. Det ser i forhold til dette prosjektet hvor en bruker karbon fra aluminiumindustrien som reduksjonsmiddel, så ser det veldig positivt ut. Og man har faktisk fått, man ser at man kan produsere briketter som man mener kan kunne brukes, i hvert fall da, på labskala, inn i metallprosess videre også, som en ressurs inn igjen da. Og i dag faktisk, så fristen gikk ut i går, så har vi også jobbet da sammen med en søknad i Spire-programmet, det er jo under Horizon 2020, hvor det er, som det står her, som er et veldig viktig element for oss, det er at det er sustainable process industry through resource and energy efficiency. Så vi jobber også med europeiske partnere på en EU-søknad i forbindelse med det. For det er et stort satsingsområde, er dette her i EU også. Det ble sagt litt grann, for å liksom gjøre den utviklingen, da, så har jo vært veldig mye på dette idéstadiet som er her borte, det å gjøre ting i liten skala, og det ble nevnt fra Borgård sin side, her er det for prosessindustrien også utrolig lange utviklingsløp, og det er til dels høy risiko. Sånn at den kurven her er kanskje kjent for veldig mange som jobber med den type prosesser, og det, altså, pengene de øker og øker på for steg og steg du tar, og så tør du ikke å ta den risikoen før du er virkelig sikker. Og det å få, altså, hvorfor jeg legger på den, det er liksom avslutningsvis å si litt grann om det som vi mener er viktig for å få videreutvikling på disse områdene. Jeg kunne jo nevnt flere eksempler enn det jeg har i dag, men det å faktisk ha en sånn samordnet nasjonal forskning og kompetansestrategi for industrien mot lavutslippssamfunnet, det er utrolig viktig at vi ser på hvilke modeller er det, og bekrefter hva er det som virker. Det å faktisk få et sømløst virkemiddelapparat fra forskning til fullskada produksjon, det ser vi jo, og det setter veldig pris på at virkemiddelapparatet er veldig sånn proaktivt på å prøve å finne de gode løsningene selv også.
miljøteknologiordningen, og så det kanskje det siste, det det som står med at altså egen forskning, men det som veldig fort gjort, at man konkurrerer. Skal man jobbe på zero waste da, så et eksempel jo det at du egentlig bare erstatter en råvare, og den nye resirkulere råvaren kan være dyrere. Sånn at, og da det ikke økonomi i prosjektet selvfølgelig, men det vil være det over tid. Og hvis du skal konkurrere med ting som gir payback sånn, så har du jo ikke sjans. Så man må ha programmer som litt mer styrt mot det bærekraftige samfunnet som vi skal gå. Så jeg bare sier avslutningsvis, vi, som jeg innledet med, vi en del av EU-korpset. Vi skal ikke bli helt sånn der fra Muppet som man trommeslageren som var... Vi skal ikke bli helt ville. Vi går rolig sakte fremover, men vi må faktisk vinne det verdensmesterskapet fortsatt. Vi har vunnet det i mange år, og det skal vi gjøre. Og bare som helt avslutningsvis, så må jeg bare si det at... Det blir litt glemt innimellom at Norge med unntak da, av Russland og Ukraina, og det jo utfordringen der, vi størst på aluminium, størst på silisium, størst på ferrosilisium, størst på silisiumkarbid, og mange andre legeringer. Og det litt glemt at det en sånn naturgitt ressurs, en kompetanse som bygget opp i Norge, som må forvaltes videre. Så med det så vil jeg bare si takk for meg.